God morgen, alle sammen. Hjertelig velkommen til oss i Lederne. Vi har da klart oss å samle fulle hus tre dager på rad, og det er vi veldig glad for. Vi var litt usikre på morgenkvisten, hvorvidt det var litt for tidlig vi måtte sparke i gang. Men så flott at dere har prioritert å bruke den første timen på en flott onsdag i Arendal, her hos oss i Lederne. Vi har en ting felles i dette landet, uansett hvor vi kommer fra, det er at vi tilhører en kommune. Vi har alle et forhold til kommunen vår, og vi i Lederne er så heldige at vi har fått mange av våre nye medlemmer i kommunens kommunalt ansatte, på ulike nivåer, med ulike funksjoner. Vi tenker at i år er det kommunevalg. Vi har lyst å debattere hva er det som skjer i endringen i kommunen. Hva er det som skjer når vi ønsker å reformere, endre, sammenslå, og så videre. I dag er vi så heldige at vi har fått Cecilie Ditlev Simonsen til å holde i denne debatten for oss. Hjertelig velkommen, denne del. Tusen takk for det, Liv. Til daglig jobber jeg som partner og rådgiver i et firma som heter First House, men i dag er jeg altså her for Lederne. Det var jeg så heldig å være god og faktisk. Og det er veldig flott at det faktisk er nesten stille brakke tredje dag for at tema ledelse engasjerer åpenbart. Vi skal ha en paneldebatt, samtale her oppe, og så vil vi veldig gjerne også ha spørsmål og kommentarer fra salen. Enten underveis eller mot slutten, så det får du bare huske på. Tenk om det er lurt å si, eller spørre om hvis dere har lyst til det. Vi har fått et veldig fint panel som jeg skal ønske vel komme med på scenen. Aller først Audun Ingvardsen, som er forbundsleder i Lederne. Så har vi Terje Søviknes, som er ordfører i Os kommune, som håper at han etter valget er ordfører i en enda større sammenslått kommune, når Os og Fusa skal slå seg sammen. Og så har vi Bente Hedleberg, som er kommunaldirektør i Bærum kommune. Og så har vi June Marlene Jensen, som er hovedtillitsvalgt i Sandefjord kommune. Og så har vi om noen få minutter Raymond Johansen, som er byrådsleder i Oslo, og som kommer litt sånn fashionably late inn her om noen minutter, men han er på vei. Så han gjør vi oss til å ønske velkommen da. Det er ganske mange temaer man kan ta tak i når man skal snakke om ledelse i kommuner. Jeg har lyst til at vi skal begynne med rett og slett et spørsmål, og det er hva vil det si å være god politisk leder? Jeg har lyst til å spørre deg først, Terje. Ja, det å være politisk leder, i mitt tilfelle da, ordfører i snart 20 år, har avbruttet en periode i regjeringen. Men også andre lederfunksjoner, enten man er byrådsleder, som byråd eller leder av utvalg, det krever i tillegg til å ha den politiske kreften og gode lederegenskaper. Og så kan man jo diskutere opp og ned og i mente holde mange seminarer om hva er en god leder. Det finnes mange retninger man kan gå, men jeg tenker at det å få til samspillet mellom de folkevalgte som er der på lånt tid, de står til ansvar for organene hvert fjerde år, og sikre at man har på den ene siden god nok kommunikasjon, sånn at politikerne kan fatte gode vedtak basert på faktagrunnlag og gode tilrådninger fra den administrasjonen som sitter der permanent. Og deretter å sørge for at de som skal faktisk iverksette politikk klarer å gjøre det, og det er jo da administrasjonen og alle de tilsatte i organisasjonen. Så det samspillet er ekstremt viktig, og det kan vi sikkert komme med tilbake igjen til senere. Og så er jo tillitsvalgte i offentlig sektor kanskje enda viktigere enn i mange andre sammenhenger. Så det å få til da trepart samarbeid som vi har lagt veldig stor vekt på i Norges blir riktig. Og en rolleavklaring er stikkord i dette. For veldig ofte når det skjer seg, så er det fordi at vi går hverandre litt i beina uten at det er avklart for forhånd. Det kan jo godt tenkes at av og til skal vi politikere mener noe litt om det som er rådmanns egentlige domene,
med, og av og til skal rollene være litt tydelige for politikere når man mener noe litt politisk også. Men vi må avklare rollene. Men Terje, i går, de av dere som eventuelt var her, i går var det noen som var her i går, forresten. Vi diskuterte ledelsestrender de siste 10 år. Da var vi innom at det i store og små organisasjoner og selskaper så finnes det liksom fagpersoner som er gode i faget sitt, og så blir de ledere, selv om de ikke nødvendigvis er dyktige ledere. Og sånn er det kanskje også med politikere. Man kan være en god debattant, en synlig person, å bli valgt, men kanskje uten egentlig noen forutsetninger for å være leder, eller? Jo, det helt rett, og det kan bli en utfordring, fordi det ganske mange ledelsesutfordringer for en politiker som tar ledervær, i hvert fall i folkevalgt organ. Det går jo an å lære seg dette faget også, men det er klart du har et dårligere utgangspunkt hvis du ikke har noe erfaring eller noe utdanningsbakgrunn som gjør at du har fått jobbe med ledelse generelt. Og det ser vi jo fra tid til annen rundt omkring. Min opplevelse er jo at de som lykkes veldig godt og blir gjenvalgt og får gode resultat, er ofte personer som har en bakgrunn som gjør at de kan fylle den lederrollen litt lettere. Og hva slags bakgrunn er det, for eksempel? Det kan være utdanningsmessig at man har studert i retning av ledelsesfag, eller man kan ha god ledererfaring fra privat næringsliv og organisasjonsliv for øvrig. Men, og det har jo mange politikere. Mange har det, men ikke alle. Ikke alle. Og det er klart, hvis man da ender opp og blir sittende der litt sånn i vakuum på ordfører, det kan man jo lese litt ut av navnet. Du skal egentlig føre ordet, og noen ordfører ender jo opp med å bli nettopp det. De leder kommunestyremøtene, de har sine diskusjoner i det politiske miljøet, men trekker seg egentlig litt tilbake fra det som er den øvrige lederrollen, nemlig å holde deres kommunikasjonsledde mellom politisk nivå og administrativ ledelse. Det å lede kommunen og ta samfunnsbyggerrollen og skape god dynamikk mellom kommunene, frivillig sektor, privat sektor, virkelig stå i front og være leder for lokale samfunnet. Ja, det får jo velgerne vurdere. Vi har vurdert det noen ganger før og begynt oss hjemme, men det blir, man må ta den rollen man selv er komfortabel med hvis man blir valgt inn i en sånn lederrolle som ordfører. Og det må man kanskje uansett leder over, men jeg har lyst til å spørre Bente da, som er kommunaldirektør i Bærum. Tenker du at vi skjønner har gode politiske ledere? Kan du si noe om det? Det var et veldig vanskelig spørsmål. Hva tenker du er en god politisk leder? Jeg opplever at vi har gode, tydelige politikere i form av hvilken retning de ønsker å ta kommunen. Og det er en forutsetning for at administrasjonen skal lykkes. Det at vi har politisk miljø, det er administrasjons oppgave å levere på politisk miljø. Når vi har tydelig retning, så er det lett å være administrativ oppgave. Og det synes jeg vi møter på. Det er bra. Tydelig ledelse. Det gjør det litt lettere å gjennomføre. June, du er hovedtillitsvalgt i Sandefjord kommune, og du er selv ansatt i kommunen også. Ja. Hva vil du si? Hva er godt politisk lederskap? Jeg sier at det er godt politisk lederskap. Det handler om at du har en god samhandling. Du nevnte, Terje, dette med trepartssamarbeidet. Det å ha denne gode samhandlingen mellom politikerne og administrasjonen, rådmann, deriblant, er helt avgjørende for at man skal lykkes. Sandefjord er jo en ganske nylig sammenslått kommune. Vi har vært i drift i 2,5 år. Og det er jo sånn at det har vært noen utfordringer innenfor ledelsen der, men vi er nå der i Sandefjord at vi har fått en ny rådmann på plass, og som setter retningen nå. Fordi at det har vært veldig stor fokus på dette med god økonomistyring, men vi trenger å få satt
fokuset på fag. Og hvis man skal ha, på en måte få til dette med fagene, så må politikerne gi de som på en måte er faglig ansvarlig, muligheter å jobbe med fag. Vi kan til tider oppleve at det fra politisk hold kommer bestilling på bestilling inn til oss i administrasjonen. Og uten flere stillingshjemler eller penger eller... Ja, det gjør det. Politikerne vil så mye, og nå vil Terje gjerne ha ordet det sa på. Hva vil du si, Terje? Nei, du er inne på noe helt riktig der. Vi politikere har en egen evne til å be om utredninger, be rådmannen komme tilbake med, og så videre, for å rett og slett markere politisk og satt inn på dagsorden. Og av og til kan det være en flott ting, men det kan også ta av og bli for mye. Og hvis ikke det er en retning på politisk side på dette, som er lett for administrasjonen å lese, så kan det bli veldig springende og forvirrende for administrasjonen og de fagansvarlige. Og så tenker jeg at delegasjon må vi snakke litt om i denne debatten. For, når jeg kom inn i politikken i Os, tilbake på 90-tallet, så var vi jo detaljorientert deluks. Vi var jo nede i 90-gritti av driften i kommunen. I budsjettprosesser så satt vi og flyttet på enkeltposter, porto og kontorutstyr og var helt nede i dette. Så fikk vi heldigvis da vi fikk en stor omstillingsprosess på begynnelsen av 90-tallet. Rydde opp i dette og delegert veldig mye mer til administrasjonen. Egentlig alt som ikke har prinsipiell betydning. Og nå, i dag, så setter jo vi politisk bare retningen ved å gi føringer på hvem skal vi i mål. Og så lar vi, og på budsjettsiden, ja, så setter vi hovedpostene for hvert store sektorområde og i riktig praksis femtall. Hvor mange inntekter har vi, og hvordan fordeler vi dette på fire budsjetter? Har du aldri lyst til å blande deg med noen detaljer lenger? Det vi gjør, er at vi i tillegg til disse fem tallene i et budsjett, gjerne skriver en 8-10 sider med kommentarer til de ulike sektorene. Med det vi ønsker av fokusområdet, og vi setter noen mål for dette området. Og gjerne noen konkrete nye tiltak som vi vil ha verksatt, men prøv nå å trekke oss et steg tilbake og la administrasjonen og de som har skoen på lengst ut i organisasjonen få lov å finne ut helt i praksis hvordan dette skal løses. Dette høres i hvert fall ut som vært på god teori, og kanskje får dere til i praksis også. Ja, altså, løfter vi oss til sjetteplass i kommune NM, med det bare meter av 2019, og i fjor så hadde vi et nett overskudd på over 5 millioner, det er ikke så mye galt i en liten kommune sammen. Og ikke en kone jeg er noen skatt, så må jeg få lov å spille litt. Det er valgkamp, du er ikke her på morgenskild. Hva har du hatt lyst til å si? Hva er det noe som du sa, hvor det som trygget deg? Jeg har lyst til å ta fatt i det siste i alle fall, så tar jeg seg her. Fordi at det er to måter å kjøre på, som sagt. Jeg kom også inn i politikken i kommunen, i Sandhagen, nabokommunen til Os for øvrig. Og det var litt tilfeldig. Det var et engasjert menneske i mange andre organisasjoner i bygde, og ble stått om å stå på liste. Det var vel såkalt listefunn, men det ble jo kombinert rett inn. På fast plass, alle lurte på hvem var en av fyren som kom tidligvis inn der, og skulle mene noe om kommunepolitikken. Jeg synes det var litt spennende også, fordi at jeg har jo alltid likt å mene noe om det, og jeg liker å være med og forme egen bygd i dette tilfellet, en liten kommune og sånn. Men det er to måter å se det på, tenker jeg, fordi at når det blir sagt her, så er det jo samspillet. Og hvis du ikke har en leder på toppen i det politiske, så ikke tar på seg lederhatten og lederen, så er det nok sterke byråkrati, altså de sterke ansatte, så er det. Og rådmannen har vært der lenge, hele staben har vært der lenge. Og hvis vi er svimmel, så da blir vi valgt inn på politisk side, så er det i alle fall slik at det er hvem som styrer den butikken. Og jeg er veldig enig med Terje i at, i alle fall når jeg var tilbake midt på 90-tallet, da var det på detaljnivå. Vi sa at det var diskutert det største debatten, det gikk om du skulle bevilge 2000 kroner til en organisasjon eller et eller annet støtte. Og vi diskuterer opp og ned i mente, men når administrasjonen la frem noe svære nybygg eller skole eller noe millioner til da, så gikk det rett igjennom nesten uten debatt.
Fordi at da hadde administrasjonen vært der. For vi hadde liksom ikke forutsetningen godt nok, var ikke gode nok som leder av det som satt i kommunestyret. Og hvis du da i tillegg har en svak ordfører, altså som ikke er leder, og det er masse fantastiske entusiaster, men det er ikke dermed sagt at vi får dette til uten å jobbe aktivt med det. Men dette er interessant, for da har jeg lyst til å spørre deg, Bente, hva, når vi sier snakker litt om hva er en god politisk leder, men hva tenker du er en god administrativ leder? Først må jeg få svare på dette. Hvis det nå kommer inn nye ordførere, så vær sikker på at vi har godt delegasjonsreglement. For der starter rolleklarheten. Og klarhet til roller er helt avgjørende for å lykkes i samspillet mellom politikk og administrasjon. Og det handler om én ting, og det handler om ledelse og relasjonsledelse. Så det er helt avhengig av at det er tillit mellom ordfører og lovmann, og at den tilliten står seg ned. Da klarer man å stå i omskiftelige tider, da klarer man å være med på begge sider når de vanskelige sakene skal løses. Det handler jo om å utvikle hele handlingene mellom politisk leder og vilje, og det administrasjonen ser. Som jo er på jobb i kommunen og veldig lengre varighet enn kanskje noen politikere er. Og kanskje tillatt seg en litt lengre perspektiv også. Absolutt. Men vi skal komme tilbake til kortsiktigheten i politikken. Men Bente, hva er en god administrativ leder? Du har vært inne på rolleforståelse, ja. Men kan en administrativ leder liksom oppdra politikerne sine? Jeg har lyst til å gå tilbake til denne relasjonen. Det er for det første. Som god administrativ leder i kommunen-Norge i dag, så må man ha litt ro i magen. Man må evne å stå litt, for det er så store endringer. Både fra statlige signaler, men også en politisk liv. Man har litt ro i magen, og man er også administrativ leder for hele organisasjonen. Det å skape trygghet i administrasjonen, og skape trygghet overfor politisk ledelse, er viktig. Det kanskje er det mest sentrale. Som tillitsvalgt, hva vil du si, hva er en god administrativ leder i kommunen? Hvordan vil du beskrive en sånn person? Ja, det er jo mye av det som Bente sier her, at relasjonsledelse er veldig viktig, og det å få til den gode samhandlingen. Men jeg har lyst til at dette er en åpenhet, at man er åpen. Og har et tett samarbeid med både, hvis jeg tenker på det politiske, eller hvis jeg tenker på den administrative toppledelsen, at den har en god samhandling med sine ledere, enhetsledere ute, seksjonsledere, kommunalsjefer, og at man får til et godt samarbeid med de tillitsvalgte, at man har en åpenhet. Vi har lenge i Sandefjord kunnet ønske ved at vi har et HR-forum hvor administrasjon, HR-avdelingen, møter alle lederne en gang uformelt i måneden. Og hvorfor kunne man ikke da tatt med de tillitsvalgte på dette informasjonsmøtet, i stedet for å skal sitte og så ha medbestemmelse på toppnivå og ta opp de samme tingene og informere om de samme tingene. Da har man en åpenhet. Det skjer ikke noe hemmelig på disse møtene med HR-avdelingen, men det er veldig god informasjon. Jeg tror at da kan du få den gode dialogen, ikke denne mistenkeliggjøringen som man kanskje har fra begge sider. Og dette har du selvfølgelig etterlyst i din egen kommune, og spør deg, og hva er svaret? Hvilket svar får du da? Nei, vi får litt sånn diffuse svar, men sånn er det. Dette er fora for ledere. Ja. Men ikke noe begrunnelse. Men vi har jo et håp nå når vi har fått ny rådmann, at vi skal få lov å få gjort noe med dette. Ja, Terje. Ja, altså, man må jo bare finne ut av dette i hver enkelt organisasjon, hvordan man gjør det, og man har jo noen rammeverk som man må forholde seg til i forhold til lovverket. Men vi har jeg har lyst til å bare dele en liten erfaring som vi har gjort oss i Os etter hvert, og det handler om flere ting, men utgangspunktet var at vi opplevde tidligere på 90-tallet litt for mange omkamper i det politiske systemet. Det er jo velkjent at man får en sak på bordet, og så blir det bare administrasjoner, så blir det diskusjoner, og så får man et politisk flertall og gjerne et mindretall, og så gir man seg ikke helt politisk. Man kjører omkamper, og så er det kanskje ansatte i organisasjonen og
interesseorganisasjoner, folk ut forbi kommunen som mener sterke ting om den saken, og så driver de og pusher inn, og så bidrar det til lange diskusjoner og kamper. Det er ganske ødeleggende for en hvilken som helst kommune som vil skape resultat og gå fram med. Så vi testet ut en modell etter hvert som vi har hatt kjempesuksess med. Det er rett og slett når et prosjekt skal altså, fødes for at dere kommer, går fra idé til realisering, så har vi valgt å oppnevne egne ad hoc-utvalg som får i oppdrag med et mandat. Denne oppgaven, denne skolen skal bygges, hvor skal den bygges, hvordan skal den bygges, dette sykehjemmet skal realiseres, dette sentrumsprosjektet skal realiseres. Og så setter vi sammen da, en litt uvanlig konstellasjon, så vi har sletet litt med å få plassert inn i kommuneloven og gjøre det mulig andre sammenhenger i forhold til våre betrevet våpen og lukket møter og alt dette. Men vi har satt noen politikere, posisjon, opposisjon, alltid representert, gjerne tre stykker, noen fra organisasjonen som har lederansvar på dette feltet, og noen tillitsvalgte. Arbeidsgrupper, kan vi kalle det? Ja, man kaller det arbeidsgrupper. De har jo ikke noen vedtaksmyndighet, så til slutt kommer saken til et folkevalgt organ og blir vedtatt. Men da får du altså, hvis de sier jobben sin på hver sin front, tillitsvalgte, forankret sin vei, organisasjonen, forankret godt i sin organisasjon, politikerne forankret både i posisjon og opposisjon, så får du fram et resultat fra dette utredningsarbeidet, som en slipper å gå mange omkamper på. Er det mange kommuner som gjør dette? Noen gjør det på enkelte prosjekter, men det er ikke vanlig. Og det er for noen litt sånn uvanlig, for her skal liksom ikke politikere og tillitsvalgte sitte helt sammen og ikke administrasjon. Men dette kan vi samgjøre. Ja, noen vil kalle det det. Men så lenge det skaper resultat, og du unngår de der tilvindelige omkampene her, og alle er informert samtidig om alt, så bidrar det til en god dialog og åpenhet og tillit. Bente, hvis da ordfører etter valget nå i Bærum kommer til deg og sier at du nå skal høre, vi har lært litt av OS, så nå skal vi sette sammen arbeidsgrupper hvor vi skal blande politikere, tillitsvalgte og en del av dine medarbeidere fra administrasjonen, og så skal vi jobbe ut en del saker. Og da bryter man jo på en måte med den vanlige saksgangen, kan man si, eller ikke. Hva tenker du om det? Ja, så bra! Men der kan du bare foreslå det for å gjøre det. Ja, jeg har jo jobbet i ulike kommuner, også som rådmann. Og kulturen som partsarbeid varierer jo veldig. Både mellom bittesmå, mellomstore, og i store verden, så er kulturen for partsarbeid helt ulik. Det handler om tillit, det handler om trygghet. Men mest av alt så handler det om, skal vi få til politikk? Så må vi være gode på ledelse. Den gode på ledelse er aktivt fremforskjennende. Sånn at i Værum skal ikke det være et ukjent tematikk fremover. Vi gjør det noe, vi har finere forlandelser, hvis vi kaller det oss også. Vi sliter jo litt i forhold til kommuneloven, hvordan man skal på en måte få til de viktige arenaene. Men man kan også bruke administrasjonsutvalget, slik som det er utformet i kommuneloven. Men uansett så handler det om partsarbeidet, at det ikke er skummelt å lene seg hverken mot tilsatte eller mot politikerne, og at administrasjonen må tåle å stå i det stedet. Jeg tror i næringslivet ville man kalt det forankring, referansegrupper, involverer tidlig, folk har liksom fått gitt sine innspill og så videre. Hva tenker du, Audun, om denne måten å jobbe på i kommunene? Dette høres jo ut som det er veldig bra. Så dette er jo å ta måten næringslivet og det som lykkes i næringslivet, jobber opp inn i også i den kommunale måten å drive en kommune på. For det er jo enten like an å ta og erkjenne det eller ikke, så er det jo, kan det ikke være enkelt å studere ansatt og skal lede kommunen og så måtte forholde seg til et nytt kommunestyre på flere år i praksis. Nå er det jo ikke sånn at det skifter til alle, men det kommer jo en ny retning, det kommer nye meninger, det kommer nye ideer inn, og alt dette skal styres til sammen. For en innbygger i kommunen så er jo alt dette kommunal ledelse. Det er det valgte, og det er det ansatte. Og jeg har fra min erfaring i de årene jeg satt i kommunestyret i den kommunen som jeg refererte til, så var det jo sånn at vi var i alle fall minnelig snar og snu hvis vi bare ble påvirket godt nok. Vi som har vært med det. Altså, jeg har jo ikke sett margin. Altså, vi var enige om ting, og så
det var barnehagebygging, og du gikk spissfotgang gjennom disse små rollingene, fordi at jeg har foreldre hadde gjort det med seg da, og du skulle inn der, og det var totalt styr på håpet, da vi hadde jo gjort det bare fra med deringen. Og dette skal jo rådmannen, og dette skal jo kommuneledelse forholde seg til. Så det å, det å jobbe på den måten som Terje da gir eksempel på her, og kom inn i varmen, Raimond. Utreder. Ja, hei. Det er mange. Velkommen til byrådsleder i Oslo kommune. Vi visste du kom. Ja, det er veldig bra. Vi bare lar Audun fullføre, og så kommer vi tilbake til... Det var godt å komme, Raimond. Det er sånn at vi snakket jo om... De som skal lære kommunen, enten det er en byrådsleder eller det er en rådmann, og som måtte forholde seg til et par flere år, så kommer det nye koster, altså de som er ansatte som rådmann og skal drive dette her og sammen med staten sin, og nye retninger, for det er jo ikke langsiktighet sånn som gjennom næringslivet, tenker jeg. Det er jo ymse der opp, og det er ikke alt som kan kopieres. Men jeg liker at vi tenker i den retningen nå at vi faktisk har jobbet etter trepartsmodellen eller måten å tenke på også i det kommunale. For det var det ikke for 20 år siden, i hvert fall ikke min erfaring. Det kan godt hende det var, men det var sikkert i mye mindre utstrekning. Vi har, Raimond, vært innom et eksempel fra Os, hvor Terje Søviknes beskriver arbeidsgrupper, tverrfaglige arbeidsgrupper med tillitsvalgte og folk fra administrasjonen og politikere som jobber sammen i grupper i tidlige faser av prosjekter for å gi sine innspill, og så har vi noen beslutningsmyndighet, disse gruppene. Men å vente, som er kommunaldirektør i Værum, sier at dette høres bra ut, så når det blir ordfører og alt på plass etter valget, så skal vi begynne med dette, kanskje, i Værum også. Men, vi gjør det allerede også, vi bare kaller referansegrupper. Men til Oslo kommune da, som er en stor kommune, hva tenker du om å sette sammen ansatte, politikere, tillitsvalgte mye tidligere i prosesser for å sørge for at ulike perspektiver kommer inn og er tidlig? Ja, det første vil jeg si at Oslo kommune og Bergen er jo litt annerledes i og med at vi har et parlamentarisk system som er annerledes. Det vil si at hver enkelt byråd i realiteten har en rådmanns fullmakt på sitt område. Så har jeg også lyst til å si at etter at vi overtok, når Høyre og Fremskrittspartiet og de hadde styrt i 18 år, så opplevde jeg et usedvanlig, profesjonelt embedsverk, administrasjon, som veldig raskt hadde fått en ny ledelse, og skjønte at det var vår fremforhandlet byrådserklæring som man skulle styre på. Men Oslo kommune er veldig stor, vi har 53 000 ansatte, så det betyr jo at man har mange kanaler å lede på, både gjennom de etatssjefsamlingene man har, og de styringsdokumentene man ellers sender ut. Det vil si at det er en veldig tett og nær kontakt mellom ledelse og politisk ledelse og administrativ ledelse. Så hvis jeg får anledning, så har vi brukt ganske mye tid på å endre noe vi kaller tillitsbasert ledelse, hvor ikke alt bare skal styres av veldig mye skriftlig, veldig mye som kommer som direktiver ovenifra, men at vi skal bygge tydelig på den kompetansen som finnes ute. Og da har du helt ned til eldreomsorgen, hjemmetjenestene, det er å benytte seg av de som faktisk har skoen på, stor kunnskap om hvordan man skal behandle de eldre ute, hvor mye tid man skal bruke og så videre. Men dette er et stort system. Mange ønsker jo ikke å være et tillitsbasert system, mange ønsker også i detaljer blir fortalt hva man skal gjøre, så det er jo ikke sånn at det bare blir veldig enkelt for de som jobber. Men igjen, Oslo kommune, og helt sikkert også de andre, er jo store kunnskapsorganisasjoner, og de som er ansatt forventer å kunne bruke den kompetansen og kunnskapen de faktisk har. Men nå er det valgkamp, og det er flere her som ønsker opp en valg til både det ene og det andre. Og dette med kortsiktighet, fireårsperspektiv,
Det må vi innom. Administrasjonen har selvfølgelig et lengre perspektiv. Politikerne later som de har et langsiktig perspektiv, men i bunn og grunn, dere skal bli gjenvalgt. Vi ønsker å bli gjenvalgt. Og da har jeg egentlig lyst til å spørre deg, Ine, som da bare nevner for deg om hun er overtydelsvalg, i samarbeid på henne, for lederne. I hvilken grad opplever dere at kortsiktigheten, iveren etter å bli valgt, at det på en måte, skal vi si, kan i visse tilfelle ødelegge for den langsiktige retningen i en kommune? Ja, jeg vet ikke om det var så lett å svare på, men vi ser jo det at det er mye kortsiktighet, men jeg synes også at det er veldig fint å tenke de lange kampene hvor vi vil henne. Men det blir ofte sånn at vi må vente til etter valgkampen. Ikke sant? Det kan bli en sånn dødperiode hvor ting ikke skjer. Og vi så jobber i administrasjon. Jeg sitter jo i to roller og jobber både i administrasjon og er tillitsvalgt. Det er sånn, nei, det kommer ikke til å skje noe. Det kommer til å skje noe etter valget. Og det er dette politiske spillet som man hele tiden er oppi da. Ja, hva tenker du om dette? Hvilke saker har du utsatt nå til etter valget? Vi pusher gjennom i det. Nei, spørsmålet, så er det klart at det kan bli en utfordring det der med fire perioder, og i hvert fall hvis det blir politiske skifter og så videre. Nå har jo vi vært i en veldig spesiell situasjon i Oslo med stabilt flertall, derfor vi har vært i 20 år. Det er ikke det så mange kommuner som opplever, men stort sett de samme folk også. Men det som er viktig, tror jeg, det er at man bygger en kultur for å tenke langsiktig. Og en kultur for å forankre de store, viktige beslutningene. Og dette kan administrasjonen og rådmannen spesielt bidra til. Det å i stedet for å legge frem årsbudsjett og være veldig fokusert på neste år, så skal man jo legge frem en økonomiplan på 4 år og egentlig være like fokusert på hele 4-årsperioden. Det er ikke alltid det skjer rundt omkring i kommunen Norge. Og hvis man er veldig god rådmann, så tror jeg det er i hvert fall et tips å legge også frem noen føringer for 10-årsperspektivet. Det kan handle om samfunnsutvikling og realplanlegging og store ting som vi skal ha langsiktige planer på. Men det kan også være at man skal forsøke å synliggjøre viktige økonomiske parametre i et lengre tidsløp enn både 1 og 4 år. For eksempel investeringsbudsjett, som i enhver både liten og stor kommune er et ekstremt viktig dokument, fordi det påvirker driftsøkonomien såpass mye. Det å legge da 10-årsperspektiv og synliggjøre det jo her fremme skal det faktisk bygges den i skubben. Her må det bygges noe i eldreomsorgen. Her kan vi ha rom for et idrettsanlegg eller et kulturbygg. Og så får en forankring på det, så blir det mye vanskeligere og kanskje egentlig umulig. Og for de der brå skiftene som plutselig snur opp ned på hele virksomheten selv etter et valg. Så, men det er ikke nødvendig heller kanskje, fordi at man har skaffet så god forankring at alle er enige om at dette er veien å gå. Men når det tross alt er valgkamp, og noen av dere sitter da i posisjon, i hvilken grad bruker dere administrasjonen til å hjelpe dere? Og forberede underlag, dokumentasjon og så videre, som selvfølgelig er veldig viktig i den langsiktige planleggingen, men det er hvertfall viktig å få det for 9. september. Jeg skal bare svare for jeg opplever en veldig profesjonalitet fra rådmenn og ledergrupper rundt omkring i kommunen i Norge, der man er bevisst at i formannskapsmodellen så skal alle politikere ha samme informasjon. Så er det selvfølgelig en fordel å være ordfører eller varaordfører og sitte tettere på rådhuset over tid. Du fanger jo opp ting selvfølgelig, men jeg synes man er ganske profesjonell på å dele informasjon til alle. Så hvis noen ber om faktainformasjon, hvis jeg ber om det, så blir det sendt kopi til gruppelederen i de andre partiene. Det synes jeg er fair, det er ordentlig. Har det hendt at rådmannen sier ut hva, Terje? Det kan du bare glemme. Det kan ikke vi gjøre. Det er sjelden. Jeg tar en liten historie da, tilbake igjen da jeg var ung ordfører i 1999 år og kom inn og var veldig entusiastisk og skulle stå opp ned på hele kommunen og bygge utstillingsvinduet på FAP i kommunepolitikken og alt dette her, uttalt på valgnatter. Så var vi veldig giret på å komme i gang,
det skulle omstilles, da det skulle konkurranseutsettes, da det skulle nedbemannes, da det skulle selges ut kraftaksjer. Når ikke da rådmannen fulgte opp bestillingen som vi hadde gitt i desember med budsjettmøte, hvor vi var kommet to veker ut i januar, så tok jeg skje av egen hånd, og så lagt det hele prosjektbeskrivelsen, og så la det her fram i formannskapet og fikk meg vedtatt. Da var rådmannen på mange måter litt sjokka, og tillitsvalgte våkna etter hvert fra en rade som de hadde vært i mange ti år. Og slo i bordet. Både arbeidsmiljøavtalen og hovedtariffavtalen og involvering på tidligere tidspunkt og alt det der. Så undertegnet måtte tusle et par steg tilbake og lese av lovverk og forskrift og rammeverk. Hvordan partene åpnet seg imellom. Og starte på nytt. Men det var et eksempel på at rådmannen på en måte, det var i hvert fall ikke helt til våre perspektiv den gangen, rask nok respons, og sa at nei, dette går ikke. Og det endte jo da selvfølgelig, det må nesten være sånn. At vi måtte bytte rådmann, og vi gikk en avtale med han, og så fikk vi plass på plass en ny. Og nå har du blitt mye klokere. Mye klokere. Den neste store omstillingsprosessen, den brukte vi heller ikke eksterne konsulenter på, som vi gjorde den gangen, da brukte vi interne krefter. Det er ganske interessant å i ettertid lære av plusser og minuser med de to ulike modellene de var større omstillingsprosesser på. Den ene med eksterne bistand, den andre med krefter, og hva gir størst verdi eller value over tid. Eget tema, egentlig. Ja, det er et eget tema. Men Raymond, til det samme spørsmålet, kortsiktighet. Og svar, vi, dere er jo politikere, så du svarer selvfølgelig at du tenker veldig langsiktig, men du skal jo liksom forholde deg til at velgerne skal være veldig fornøyd med det som skjer i en fireårsperiode. I hvilken grad preger det? Jeg skal si at jeg tror problemstillingen er omvendt. At veldig, veldig mange kommuner så er det rådmann som styrer mer enn politikerne. Derfor er det noe av det som jeg finner veldig positivt med det parlamentariske systemet vi har i Oslo og Bergen, er jo at ansvaret er så tydelig definert mot de som har stilt til valg. Du ser også rundt i kommunene, så er det jo ingen tvil om hvem som har den høyeste lønna. Det er rådmann. Med hensyn til ordførerne har min, og det er også rådmanns stab, som kan vokse hvis en politiker eller en ordførerstakker skal ha en halv stilling ekstra til å ha en rådgiver, så blir det en masse bråk. En rådmann har jo muligheten til å styrke sin gruppe uten at det nødvendigvis blir noe særlig diskusjon om det. Det vi har mye i Oslo kommune diskusjon rundt er jo fag og politikk. Hva er fag? Hva er politikk? Og det er en evig og krevende diskusjon, for det er mange ting du tror i utgangspunktet bare er fag. Og så er det media hopper på det, og det blir sensitivt krevende politisk. Så på etatssjefsamlingene våre så har vi jo det at alt i utgangspunktet kan bli politikk. Og at vi som etatsledere der ute og virksomhetsledere må på en måte være årvåkne med hensyn til det. Kunne rapportere tilbake og ha en god dialog på det. Og så er det jo også det at åpenhet er et gode. Hvem som helst kan spørre om hva som helst. Men det betyr jo også at det å være kommunal leder i et mer og mer åpent samfunn er mer og mer krevende. Vi ser det må forholde seg til sosiale medier. Veldig mange som er interessert i enkeltsaker, og det kan være press på en enkelt leder i en enkelt virksomhet, om det er innenfor hjemmesykepleien, på et sykehjem eller i en barnehage, på en helt annen måte enn det bare var tidligere. Da er det viktig at vi som politikere også må være lojale mot våre ledere der ute i virksomhetene, og ikke kaste de under bussen når det kan være opportunt å gjøre det, og skylde på administrasjonen der ute. Så det er også en viktig debatt. Når jeg sier dere nå, så er det en veldig sånn generell kommentar, men det er i hvert fall en del politikere ligger jo litt opp til dette selv også. Altså direkte dialog med publikum og velgere, altså i sosiale medier. Og det skal vi.
Og det skal dere. Men jeg har lyst til å gå tilbake til deg, Bente, for at dette er jo noe som har utviklet seg egentlig over ganske kort tid, sosiale medier og bruk av de. Og i hvilken grad opplever du som da leder for administrasjon at når politikerne snakker kanskje til og med konkrete saker, tidlig faser og alt med, direkte med innbyggerne, hvordan opplever dere i administrasjonen det? Det er jo blitt en ny arena for politisk diskusjon. Og at vi har politikere som er gode for å bruke sosiale medier. Jeg tenker at det må administrasjonen bare gjennom. Vi må bare håndtere at det foregår også diskusjoner vi har på de arenaene. Og innbyggerdialogen vil vi ha. Vi legger til rette ved alle mulige andre arenaene for å diskutere med innbyggerne våre. Så det også skjer på sosiale medier veldig. Det vi prøver å anbefale politikerne våre er å ikke inn i lukka Facebook-grupper, for eksempel. For da deler vi jo ikke med alle velgerne, hverken, ikke sant? Så da kan man få en delt diskusjon, og det fremmer ikke lokaldemokratiet. Men er det mange politikere som er med i lukkede grupper og diskuterer overfor? Vi rådgir at de ikke skal være det, og at de skal være åpne på diskusjonen i de, på de ulike plattformene vi har å dele der og kommentere der. Og så forsøker administrasjonen å være ryddig i svarene sine på det som er faglig, og ikke være politiske i våre svar, og det er jo alltid vanskelig, for man kan gjøre en klikk ut av det meste. Så vi prøver litt på kommunikasjonsavdelingen, eller politikerne først inn. Så holder vi oss litt på bakgrunnen og tar dialogen med tjenesten og i linje. Forløpig så er jo alle i panelet enige om alt, og dette er, det er jo positivt, men så vet vi jo fra sak til sak at det kan bli vanskelig. Sånn er det i privat sektor, og sånn er det i offentlig sektor. En eller annen hendelse skjer, eller en sak utvikler seg på en uønsket måte, og da kan det bli konflikt, naturlig nok, mellom politisk ledelse og administrasjon, slik det kan bli det mellom styre og administrasjon i næringslivet. En forskjell er kanskje at altså når det gjelder det som måtte skje med politisk interesse, så er jo media ekstremt interessert, og kravet om offentlighet er stort, og gjør ofte disse sakene kjempevanskelig å håndtere. Og jeg tror mange vil være enige at, at politikerne er ganske kjappe til å tenke at Gud så veilig om vi hadde fått en syndebok her. Fordi, herregud, er jo valgkamp om noen uker, for eksempel. Når jeg sier dette, Terje, hva tenker du om som dette landskapet som kan være fylt av konflikter, og hvordan kan vi forebygge den type konflikter mellom politisk og administrativ ledelse? Ja, nå er det mulig jeg er litt naiv, blir av og til bekymret for det, men altså, jeg tror ikke det er veldig mange saker som ender med en konflikt der noen i administrasjonen må gå, som er et utslag av at noen vil finne en syndebok. Altså, som regel når det kommer så langt at vi ender med at noen må avslutte et arbeidsforhold, som en rådmann eller en annen leder i en virksomhet, så er det fordi det har vært noe over tid som har bygget seg opp. Manglende tillit over tid, manglende gjennomføringskraft som igjen skaper manglende tillit, manglende åpenhet. Altså det er alt det som kan ligge i en sånn tid. Og da er jo, først for å si det, måten man håndterer sånne saker på, når de først er oppstått, så det er avgjørende. Vi hadde nettopp en veldig krevende periode i Os kommune, innenfor areal. Politikkområdet, der til slutt en kommunalsjef fikk sluttet på dagen, og det var en pakke rundt det. Det som ble veldig vanskelig var jo at den prosessen hadde jo vi forankret politisk, gruppeleder var informert, og det var en god del dokument i saken. Og mye av dette var jo da selvfølgelig gjort at offentlighet skulle belaste enkeltpersonen med dette i offentligheten. Men da ender det jo med at noen enkeltpolitikere allikevel vil ta den i offentligheten, fordi at det handler også om politikk og det politiske flertall i sitt syn på arealpolitikken og hvordan dette skulle utøves. Og dermed så ble det en svær oppvask i offentligheten. Og da opplever jo jeg det som er ganske krevende av den når du sitter i en lederfunksjon, at både administrasjonen min og jeg ble satt litt sjakkmatt, fordi andre valgte å lekke dokument som da var unntatt offentlighet. Vi var enige med vedkommende som var
ansatt tidligere om at vi ikke skulle kommentere i offentligheten. Og konsekvensene kan være ganske voldsomme for enkeltpersonen. Absolutt, og det var jo en situasjon vi overhovedet ikke ønsket for meg, og som hadde utgangspunkt i den ene saken, men som ble gjort noe mye større i forhold til hvordan jeg egentlig samarbeider politikk, administrasjon og åpenhet og tillit og alt dette i Os kommune. Vi har lært mye av den prosessen der. Vi må ikke tenke igjennom hvordan vi gjør det hvis vi skulle komme inn til samme situasjon senere. Så jeg har bare lyst til, nå holder jeg over lenge, men bare si to om forebygging. Vi var litt innom det tidligere her, rollefordeling. Og det at man som politisk ledelse, nå snakker jeg mest om mindre kommuner, så kan byrådet ta det store bildet i forhold til byrådsmodellen, men det at nyvalgt ordfører og rådmann, eller sittende ordfører og en ny rådmann kommer inn, setter seg ned og virkelig diskuterer gjennom rollefordeling. Hvordan skal samarbeidet være? Hva arena skal vi diskutere på og møtes på? Hvordan skal informasjonsflyten være mellom oss? Få på plass alle disse rammene, sånn at man får bygd denne tilliten. Det gjør det så mye lettere å håndtere det løpende. Hvis da, i tillegg som vi snakket om i dag, tilliten ber seg fra rådmann og ned i organisasjonen til ansatte tillitsvalgte, og fra rådmann og via ordfører ut til det brede politiske miljøet, så står man så mye bedre rustet for å håndtere hvilken som helst krisesituasjon og det som handler om personal. Du var nå også tidligere innom hva som kan skje hvis da en kommunalt ansatt, altså administrativ leder, må gå. Men stakkars administrasjonen opplever sikkert noen ganger en totalt ubrukelig politisk leder. Og det er ikke så lett å få gjort noe med. Nei, det må man se til neste valg. Og selv da. Hvis administrasjonen kommer så langt etter de begynner å snakke om å bytte ut innbyggerne i kommunen. Det er jo av og til at vi politikere har lyst til å bytte ut innbyggerne våre. Kanskje det er vi en gang. Så hvis administrasjonen begynner å tenke sånn, da bør de se seg i stein. Og finne noe annet å gjøre. Det er ikke en menneskerett å jobbe i et visst som helst organisasjon. Ragnhild, vi må litt tilbake til Oslo kommune, og vi skjønner at modellene er forskjellige med parlamentarisme i Bergen og Oslo og ikke de andre stedene, men likevel, politisk ledelse er politisk ledelse. I hvilken grad synes du at liksom, øverste politisk ledelse i et valgår opptrer på samme måte som i et annet år? Kan du med hånden på hjertet si at sånn er det? Nei. Men jeg vil jo si at det er en annen situasjon de siste månedene før et valg, ikke minst fordi at byrådene og mange av de heltidsansatte politikerne er jo mye mindre i rådhus og er en minute, og møtevirksomheten dreves jo også av det. Men butikken må jo drives. Oslo kommune, vi har et budsjett på 73 milliarder kroner og 53 000 ansatte, så det er jo en enorm virksomhet. Så det er jo ved siden av det å kunne drive valgkamp, så må man jo drive virksomheten. Men det er klart, alle er jo mer forsiktige, og det er jo en del, og så er det jo en del redelighet også. Vi kan jo gjøre alt vi kan for å kjøre gjennom en masse saker rett før et valg, som da det regimen som, hvis vi, et nytt regime kommer, må på en måte ta. Så det at man også har en grad av forsiktighet for å ha et spillerom for de som eventuelt kommer etter, det synes jeg for så vidt er en demokratisk anstendighet med hensyn til det. Og så er det noe av det som er helt Kjetil Lund, som var byråd hos meg, som var sjef av NVE. Han skrev en kronikk i Dagbladet, jeg vet ikke om du leser den her, som fortalte litt om vårt demokrati som han fikk tårer å gjøre, fordi han var statssekretær hos Sigbjørn Johnsen. Og du vet jo, mellom embedsverk og politikere, så blir du godt kjent med hvor du har vært på ferie og unga dine. Og, altså, vi blir jo venner, vi jobber jo veldig tett sammen. Han har gjort det i Finansdepartementet med ekspedisjonssjefer og andre kjente dem, og det stod klart. Og så var det det å trykke hender. Og så kom, da stod statssekretær og Sigbjørn der, og så
kom den nye politiske ledelsen med Siv Jensen i spissen og med hennes statssekretær. På et blunk så var realiteten fra administrasjonen og embetsverket endret. Det synes jeg helt fantastisk. Det forteller noe om Norge som er verdt å ta vare på, og at vi har en så skikkelige administrasjoner og embetsverk i staten, tross alt, er noe å ta vare på. Det er helt grunnleggende med demokratiet at det er politikerne som skal styre, og så skal vi få alle mulige motforestillinger. Og så det er jo noe med hvilket grunnlag vedtak blir fattet på. Det skal være vel informert og basert på kunnskap som administrasjonen sitter med. Men den tilliten greier å få til hvis du har en åpenhet og en trygghet. For det trygge medarbeidere våger jo mye mer. Hvis du er utrygghet, så vil du også holde igjen fagligheten din. Så det å appellere til at du vil få motforestillinger og beslutninger, er en del av den kulturen du kan, skal skape. Og i hvert fall, jeg som politisk leder i Oslo har vært veldig opptatt av det i virksomhetene, å få motforestillinger. Vi har vært fremoverlent på en rekke type spørsmål. Hvor langt går vi? Hva er det sånn? Og den dynamikken der, det har i hvert fall lagt stor vekt på, så får andre vurdere om hvor vellykket det har vært. Men det er utgangspunktet er at trygge medarbeidere våger mer. Og det trygge medarbeidere våger mer, og før du kom så var vi innom at både fra politisk ledelse, så er tydelig politisk ledelse det som gir også bedre resultater. Vi må få noen spørsmål eller kommentarer fra salen. Er det noen som har lyst til å stille dette på med noen spørsmål? Eller gjør du noen egne erfaringer? Nei, vi skal ikke tvinge dere. Men da vet dere at det er anledning til det. Vi skal fortsette et par minutter til, for nå har vi snakket litt om hvordan ting er. Men til egentlig alle paneler, og jeg begynner med deg, Ine. Hvis du ser fremover, ledelse i norske kommuner fremover, hvordan vil det endre seg? Hva ser du når du ser inn i glasskula? Jeg tenker det at hvis vi får sånne kommuner eller slike typer ledelser som Terje har vært innom her i dag, hvor vi kan koble sammen dette trepartssamarbeidet som vi har snakket ganske mye om her i dag. Jeg tenker at det er fremtiden. Det med åpenhet, det med tillit. Vi har sosiale medier som vi også har vært innom her i dag. Da tror jeg at vi skal lykkes godt i Kommune-Norge ved å på en måte se fremover. Altså, vi har jo akkurat det samme oppdraget. Vi skal levere de beste tjeneste innbyggerne våre. Og hvis vi skal lykkes med det, så må vi ha en tydelig ledelse. Tydelig politisk ledelse, tydelig administrativ ledelse. Og når vår nye rådmann var rundt omkring og hadde speed-samtaler med nesten samtlige ledere og tillitsvalgte i kommunen også, så fikk han veldig tydelig melding. Og det var, vær tydelig, gi oss et helhetlig oppdrag, skap bedre samhandling og klima mellom politikk og administrasjon. Og det er klare meldinger fra de tillitsvalgte, for det er viktig å ta med seg dette. Og jeg tenker at det er fremtiden. Det er fremtiden. Bra. Terje, du ser fremover. Ja, jeg tror de som kommer til å lykkes, er de som jobber ekstremt mye med det du kan kalle organisasjonskultur og kulturforandring. Når jeg sier kulturforandring, så er det rett og slett fordi at kommunal sektor, til de som er hele offentlig sektor, og så vidt at privat sektor står framfor store endringer. Vi ser, så bare ta digitaliseringsbordet, jeg tenker ikke mye tid på det, men vi ser hvor fort det går. I tillegg så står jo vi som nasjon overfor en situasjon der vi må forvente at det ikke blir like høy vekst i offentlig budsjett i 10 årene fremover. Men vi ser jo at det plater ut og kan gjøre at vi får litt strammere rammer. Og til det krever ganske mye av enhver offentlig organisasjon. Vi er store bedrifter, som Raymond var inne på. Jeg pleier ofte til å si at velgerne er generalforsamlingen i ASOs kommune, og så har vi et styre som blir valgt hvert 4 år, kommunestyret. Da sitter jeg som styreleder, så har jeg en rådmann som er daglig leder, og så har jeg alle mine ansatte som da er de som skal ut over jobben. Vi må tenke at den type
dynamiske prosesser, da er det å ha god endringskompetanse i organisasjonen for en nøkkel for de som skal lykkes. Du har en dynamisk ledelse, og ting endrer seg raskt, og endringsledelse. Det snakkes det også om i næringslivet. I næringslivet snakkes det også mye om, altså ordet agil er jo altså floskelen om, jeg vet ikke hva, for tiden, men alle snakker om det skal være så agilt, og ting endrer seg så raskt, og vi må pilotere, teste, tørre og feile, snakkes det om i næringslivet. Men i en kommune, det å liksom drive og teste og prøve å feile litt og sånt, det kan bli vanskeligere, eller hva venter når du ser fremover? I Værøy kommune så er vi opptatt av å tenke langt og handle nå. Jeg synes at det er et godt bilde. For akkurat som Terje sier, så må vi være gode på raske endringer. Det krever innbyggerne våre av oss, både som administrasjon og av politikerne. Klarer å leve i omskiftelige tider. Og skal vi endre oss raskt, så må vi også ha en kultur. Vi må jobbe med organisasjonskulturen for blant annet å takle feil. Skal vi innovere, så vet vi at vi må gjøre feil. Vi må lære av feilene våre og ha en kultur hvor det er greit. Og historisk så har det ikke vært slik. Derfor er det en favorit i offentlig sektor at man skulle innrømme og gjort feil. Men det å lære av feil og ha en kultur for å håndtere det, er kjempeviktig. Så jeg tenkte at mitt ansvar som toppleder i en kommune er å legge til rette for endringsledelse, gode relasjoner, feilkultur og ha blikket samtidig litt langt framme, sånn at vi faktisk går denne her som politisk vilje. Nei, man tør å feile Oslo kommune for å lære av det. Jeg er enig i at endring skal være normalen. Hovedoppgaven til kommunen er å tilby innbyggerne gode tjenester, punktum. Og behovene og kravene fra innbyggerne endrer seg. De som er, sånn pappaen min er godt opp i 80-åra. Han er en takknemlig gammel mann, som er utrolig takknemlig for enhver ting en som hjelper han gjør. Han kan ikke skryte nok av en i eldreomsorgen eller noe andre. Så jeg er helt sikker på at generasjonen 10-15 år yngre vil stille, ha helt andre forventninger og helt andre krav til hva de ser på som en god omsorg. Så kan vi jo være irritert og føle oss plaget over det. Men da må jo også vi kunne endre oss i tankegangen på hvordan vi da skal tilby en god tjeneste. Det kan du gå videre med. Vi stiller stadig større krav til søppelhåndtering. Kravet til resirkulering. Det betyr at de som leder i kommunale virksomheten også der, må være fremoverlent, innovative, komme med nye løsninger. Samme på vann og avløp, samme på skole. Vi har 200 nasjonaliteter i Oslo med veldig klare krav til hva vi skal gjøre. Men det å se på og være fleksible med hensyn til læreplanen og så videre, krever at du har en ledelse som er opptatt av å endre seg, og det gjør jeg. Og så, helt til slutt, og litt avsluttet der jeg startet, så er det jo også det at det å kunne lede på et tidspunkt hvor samfunnsdebatten er mer polarisert enn noen gang, hvor det er lite rom for faglighet, lite rom for nyanser. Det bekymrer meg selv. Og jeg håper ikke på sikt at det går utover rekrutteringen til ledelse som sånn. Men faren er der opplagt, fordi at du føler deg voldsomt alene, og at presset på deg som person blir for sterkt. Og da snakker jeg absolutt ikke bare politikk, men også fag og de som er ute i tjenesten. I går så hadde lederne også et arrangement, og da var temaet ledelsestrender siste 10 år, og vi fikk forskning og en undersøkelse presentert. Og da var en av konklusjonene var at fremover så trenger vi mer robuste ledere. Og det var både i privat og offentlig sektor, rett og slett. Liksom, fordi ting går fortere, og fordi det er tøffere. Og du er inne på at kravene fra innbyggerne i dette tilfellet, de øker. Audun, når du hører dette panelet snakke fremover om kommunal ledelse, er du optimistisk? Tenker du at dette fikser vi? Ja, vi må jo være optimister, men ledelse handler jo om godt håndverk og kontinuerlig utvikling. For ledelse i dag er ikke nødvendigvis lik inn i fremtiden.
Og når vi snakker om den utfordringen med å lede og drive kommunene, så går det jo på dette samspillet. Og det går jo på at hvis du har ledere både i det valgte systemet politisk og som tar på seg lederhatten, sørger for å finne samspillet, så vil det jo fungere bedre enn om du er litt sånn at du gjemmer deg hvis det er en utfordring og så videre. Og jeg tror vi må ta stikkordet til så Juni setter oss på innledningsvis i denne runden. Det går jo på det at fremtidens kommuneledelse bør bygges på en mye sterkere involvering og altså trepartssamarbeid i praksis inn i kommunen å tenke på og lede på. Fordi at den nevnte undersøkelsen, du sier noe mer sitt på vårt ledelsesbarometer, da vi spør våre medlemmer, og vi ser på trenden i 10 år, så dessverre så viser det seg at kommunal og offentlig sektor, de er dårligst på involvering. Altså, privat næringsliv så er det faktisk en, der kurven går litt oppover, men vi ser ikke det i det offentlige. Og da er offentlig litt bedre enn akkurat kommunal ledelse, men altså det er noe her som forteller oss at hvorfor svarer våre medlemmer der, og de har jo den tillitsfaktoren at Lex og Juni har. Og det er jo fordi at vi ser det ute, vi kjenner dette på kroppen, og da er det jo der det virker. Og det er, vi må jo heldigvis si at det er veldig gode plasser at det virker godt at dette fungerer. Og så er det, jeg tror Raimond også var inne, han går også godt eksempel på at det er to bitt forskjellige verdener, og Oslo og Bergen. Oslo som enda desideres løs med den pragmatismen og lede og være i kommunestyre og være rådmann i en liten kommune. Der du har alle, du skal egentlig på en måte gi akkurat det samme tilbudet, men du har mye mindre penger til rådighet, men du skal likevel ha et sykehjem, eller ha et plass til de gamle og syke, og så videre, og skoler og barnehager og you name it. Da kommer i alle fall mer skattepenger inn i en stor kommune, men det er jo slik at... Det er jo utfordringer, det er jo desto mye større også. Så det er jo sånn, men innbyggerne ute i kommunen, de forventer nesten å få akkurat det samme om du er på en bitte liten kommune på Finnmarken, eller ytterst på kysten vår. Ja, de forventningene har politikerne vært med å skape. Du vil ha en replikk før vi runder av. Ja, nå ble det fest at jeg begynner å snakke om kommunestruktur, men det skal vi ta. Men det er klart det er et stort spann her, fra de minste til de største kommunene. Men det jeg har lyst til å si, det har noe med byrådsmodeller på markedsmodeller å gjøre. Fordi det er ingen tvil om at i byrådsmodellen så er det satt tydelig ansvar hos byrådet, politisk ledelse, og de må ha en plattform å styre på, sant, som blir utarbeidet, blir brukt mye tid på å gå ned i hvert tjenesteområde. Og det gir jo samtidig når den er ferdig en rett for kommunen, i det minste for den fireårsperioden, så lenge byrådet sitter, som organisasjonen har forholdet seg til. Jeg tenker at ute i resten av kommunen Norge, så burde vi sett langt flere politiske samarbeidsplattformer, der partiene og i formannskapsmodellen, som blir enige om å styre sammen, og velge ordfører og fordele verv i politiske hovedutvalg og kommittéer og så videre, de satsene og brukte den tiden som skulle til på å få en politisk plattform. Alt for ofte så blir det dessverre bare et valgteknisk samarbeid, der man fordeler beina for å si det sånn, det er det vi kalles der ute, hva er det mest lønnsomme kjorte vervene og alt dette der, og så velger de en ordfører, og så står de der. Og egentlig ikke vei på retning de skal gå, og det aller verste er at administrasjonen vet heller ikke hva retning politikerne vil i en sånn setning. Så flere politiske plattformer basert på et flertall, det gir stabilitet og mulighet for administrasjon til å gjøre noe. Hva tenker du, Bente? Skulle du ønske deg flere politiske plattformer i kommunen-Norge? Jo, men som et, skal vi kalle det, strategidokument da, nesten. Men jeg tenker jo at den åpningen som kommunen kan gi, gir jo et godt utgangspunkt for en flere politisk plattform. Det er en styrke for administrasjonen, når man har et tydelig flertall, en tydelig omtrent politisk vilje. Men jeg har lyst til å inspirere administrasjoner rundt omkring til å ta seg en tur til Bærum, fordi vi gjør en ting for å dytte politikerne våre.
så har vi en langtidsplan på drift og investeringer som tenker 30 år frem i tid, som er et faktabasert grunnlag, som politikerne kan velge å ta stilling til eller ikke. Men det er jo denne langtidsplanen. Det skaper fundamentet. Det er ikke noe vanskelig om 30 år, er det jo det der? Nei, men vi får usikkerhet på årsbudsjettet, på fireårsbudsjettet og kanskje over to og tre langtidsvalgperioder. 30 år er veldig langt frem, men ha den innsikten, det skaper et fundament for å få omforent politisk vilje på tvers av partigrenser. Lette arbeidsadministrasjonen, og gjør det bedre, og lette det på politikerne å tenke annet. Så ta en tur til Bærum og se på NGP-en vår. Ta en tur til Bærum, men aller først, tusen hjertelig takk til panelet for at dere var med. Takk for at dere hørte på. Ha resten av uka med det bra i Arendal, og ikke minst får vi si godt valg i 17.